Hei, jeg heter Jon Hjørnevik. Jeg har gitt ut 3 diktsamlinger på Det Norske Samlaget. Nå kommer disse her bøkene i en samling, og nå skal jeg lese et dikt fra en av disse bøkene mine. Det er Den vanskelege andreboka. Det heter Diktsamling i bokhandlerdrama, heter det diktet. Det står på side 42 for de som er interessert i det. Og det går slik. Inne i en bokhandel ligger jeg ei bok i frykt. Jeg er ei samling dikt som ikke har det trygt. Jeg føler meg så utrygg mellom bøker tonn på tonn, fra ekle ord om lykke og de svære leksikon. Jeg er ei bok i redsle, gjemt inne i en krok. Bak en diger dunge med kjærestas nye bok. Jeg roper til en kunde, kom og redd meg nå. Folk er bort og blar ei stund, og vel ut Ellen Lo. Men alt går vel til slutt. En kunde gjør meg stolt. Han legger meg inntil Ari Ben og oppå Anne Holt. Det var det. Lykke til.